Det ikke jeg som har skrevet den, da. Det Nora. Nei, og William. Og Isak litt. Kjære Sana. Denne talen til deg. Den globale mentaliteten beveger seg stadig mer mot fri verdenshandel og en økt markedsliberalisme. En verden full av muligheter. En verden der drømmer kan gå i oppfyllelse. Det høres fantastisk ut. Og det fantastisk. For en veldig liten andel av oss. Men for det store, fattige flertallet, for langt over halvparten av verdensbefolkningen, betyr dette kapitalistiske systemet bare én ting. Død og lidelse. Mens vi lever en ubekymret hverdag, der vi fråtser i forbruksvarer og spiser oss overvektige og syke på billigmat, sliter jordas fattige på fabrikker som minner om arbeidsleir. Lønningene presses ned til det minimale, og arbeidsdagene strekkes til det lengste. Fagorganisering ulovlig, og arbeidsforholdene uutholdelige. Så før vi klapper i hendene over friheten, over rikdommen og over kjøpefesten, skal vi huske én ting. Vårt overforbrukssamfunn står på skuldrene til de slitne kaffebøndene i Peru. Vi kler oss med svette og tårer fra Kina, og vi fråtser i billigmat produsert av underbetalte barnehender i India. Og du får den fordi det du inviterer oss til i dag, velter amerikanske presidenter i morgen. Vi lever i en kaotisk verden, hvor det vanskelig å skjønne reglene. For hvorfor noen fattige og andre rike? Hvorfor må noen flykte, mens andre trygge? Hvorfor blir folk spyttet på gaten? Og hvorfor det sånn at noen ganger, når man prøver å gjøre noe bra, så blir det likevel møtt med hat? Det ikke rart at folk gir opp. At de slutter å tro på det gode. Men tusen takk for at du ikke gir opp, Sanna. Fordi selv om det noen ganger kan føles sånn, så står ingen mennesker alene. Hver og en av oss en viktig del av det store kaoset. Og det du gjør i dag, har en effekt i morgen. Det kan være vanskelig å si nøyaktig hvilken effekt. Og man klarer som regel ikke å se hvordan det hele henger sammen. Vi må jo passe på hverandre. Men effekten av handlingene dine der alltid. Et sted i kaoset. Om 100 år så har vi kanskje maskiner som klarer å regne ut nøyaktig effekten av hver eneste handling. Men inntil da så kan vi stole på dette. Frykt sprer seg. Men det gjør heldigvis kjærlighet òg. The book of love is long and boring. No one can lift the damn thing. It's full of charts and facts and figures and instructions for dancing. But I love it when you read to me, and you can read me anything. The book of love has music in it. In fact, that's where music comes from. Some of it's just transcendental, some of it's just really dumb, but I love it when you sing to me, and you can sing me anything.
Jeg levde fake før det. Jeg lå jo bare hjemme og tog på nark og så game og sånn. Det ferdig med, da vil jeg at livet mitt skal være ekte. Selv om det innebærer at noen ganger helt for jævlig, så er det mye bedre enn å ha det fake og kjedelig. Det er bra sagt. Det er litt sånn klisjé å si, men man vet jo aldri hvem som er død i morgen, liksom. Og om du tror på alle eller Jesus, eller evolusjonsteori, eller parallell universet, så er det jo... Det er bare en ting vi egentlig alle vet, helt sikkert. Hva er det? At livet er nå. Hosianna, Evinu Shalem, fem fine frøkner, skal aldri dra hjem. Lyden av noe som slipper oss fri, vi gjør ikke penger, men vi eier allting. Og vi trenger ikke verden, for meg og deg er verden. Vi trenger ikke verden, for meg og deg er verden. Lyden av noe som slipper oss fri, vi gjør ikke penger, men vi eier allting.